Ja, se det litt. Det er kirke og gård som hører til. Veldig fin kirke, egentlig. En av de nyeste i Anapa. Ulf er sliten, har satt seg ned litt. Ой. Veldig underholdende, faktisk. Veldig interessant. Toalett. M for menn. J for женщина. Женщина betyr kvinne. M, мужчина. Veldig spennende. Trapisna. Her spiser de Guds måltider. Bygd veldig pent. Hellig vann kan du drikke, som er velsignet. Veldig, veldig fint. Veldig fin bygning, eller bygninger. Fine bygninger her. Fine bygg. Veldig spennende, veldig, veldig spennende. Altså ekskursjon i seg selv, bare å komme hit. Маленький прудик, liten dam. Godt designet, for å si det som veldig spennende. Her er det fikentre. Veldig, veldig, veldig spennende. Jeg antar at her bor prest med sine nærmeste arbeidere. Pent. Veldig pent. Her er det litt informasjon om kirken og diverse. Her er det bønner og hva skjer på hvilke ukedager. Og det som skiller russisk kirke, for eksempel, fra norsk, er at den er åpen 24-7. Guds hus skal være åpen. Altid. Når et menneske trenger å komme hit, så trenger den å komme hit, ferdig med saken.